Tjalla bing bang, YouTube, og hjertelig velkommen til en splitter ny serie. Denne gangen ikke lenger Biabbe som spiller Minecraft, men Biabbe spiller Minecraft 1,6. Mange av dere tenker kanskje, eller i går var en spesiell dag for mange. Skitskapet, nei. Superflat, nei. Large biomes, nei. Kjør de folk til. Bonusrest, den vil vi ha på. Og det var det. I går var jo en meget spesiell dag for mange av oss, nemlig den at Carl i Norge lagde sin siste Minecraft-episode, i hvert fall den serien han holder på med. Og mange av dere vil kanskje tro det er spekulativt at jeg lager en ny episode dagen etter han avslutter. Og til det må jeg bare si at ja, det er spekulativt, og det er også en grunn til at jeg gjør det her. Det slo meg litt, bare før jeg får høre den der «Sjaljus du har mørkt det gal», og tenkte jeg kunne si at jeg har jo laget Minecraft før, og i tillegg så finner jeg bare gravel. Men ja, jeg velger å se på meg selv som et erstatningstilbud for de mindre, de av dere som er så avhengig av deres, jeg vil ikke si daglig dose, men de av dere som er så avhengig av Minecraft at dere må ty til oi, kødder du? Det bare landa en enderpearl sånn rett ved spånen. Fela vet hvor den kom fra, men hyggelig bare. Nå har vi allerede en kiste med fakler her, så tror jeg egentlig at det er smart av oss å sparke den, og så heller bare lage huset rundt den. Men før vi kommer så langt, så må vi jo da ha noe å bygge hus med, har jeg hørt, det er kjekt. Vi trenger en spade, så vi lager wooden spade. Og her er jo ganske mye trær rundt omkring, som vi kan bruke som en grunnbase for videre bygging. Men jeg tror ikke jeg skal lage et hus i tre, fordi det tar så ufattelig lang tid. Det jeg heller skal gjøre er at vi lager en sånn undergrunnskompleks. Noe som jo gjør at det her er totalt unødvendig, men ja. Vi lager allikevel en slags trang gang. Lang trang gang, som for øvrig er den mest populære prostituerte i Kina. Og så peiser på innover her, tenker jeg. Men skulle det bare være jord? Ikke at jeg vil være ekskluderende og si det er noe gærent med jordhus. Altså, vår Herre Jesu Krist ble jo født i en stall. Men kanskje jordvegger og steingulv? Jeg vet ikke. Hvor langt jeg skal lage? Jeg lager så langt. Så langt som spaden rekker seg. Håper jeg ikke da treffer et høl nå da. Til omverden, får han si. De av dere som har sett på før vet at dette er dette blir jo da tredje gangen, mine damer og herrer, at jeg rebooter Minecraft, så å si. Og jo da, det er kanskje faen skal jeg få det herfra uten å ødelegge hele strukturen. Og jo da, det er jo vi lager en steinspade til vi er klart. Symmetri er viktig. Det er viktig å ha symmetri. Uten symmetri så blir ikke noe som helst. Ja. Så jo, men jeg tenkte vi skulle kjøre litt nye regler. Altså, mye har skjedd. Det har gått et år siden jeg lagde forrige. Så ja. Det har skjedd mye på et år, det har vært sånn 1.6 nå, tror jeg. Jeg prøvde når det var 1.3, kan det stemme? Det er jeg nemlig ikke sikker på. Problemet er at jeg suger i Minecraft.
Jeg har faktisk aldri klart å komme meg til Ender Dragon engang. Så derfor tenker jeg at det kan bli litt hyggelig, da. Med litt at kanskje vi skulle gjøre det denne gangen. Liksom dette er gangen jeg kommer meg til Ender Dragon. Alt er fint og flott. Veldig mye jord. Den kan vi bruke til å lage et utsiktstårn. For det er jo ikke sikkert jeg skal få bli. Åh, faen. Så det går like fort, vet du, med hånda. Det var kanskje en liten grovis, men det regner jeg med vi tåler i 2013. En liten runkevits, sånn på tampen. Sånn, da føler jeg på en måte at grunnbasmen er satt. Da kan vi sette ei torch der. Så har faktisk lyst opp hele rommet. Og dette rommet er nå trygt for monster spawn, sier jeg da. Skal vi se hva vår herre har valgt å random generate til oss i dag. Turl. Mere hull. En liten ravine, som vi kaller det. Og det heter jo tilfelligvis også katten min. Så det var jo den ene som skal gis bort. Det var hyggelig. Grunnen til denne litt pinlige stillheten er fordi jeg bryter litt faenfjenken huset mitt, da. Ja. Vi holdt i 7 minutter før vi mistet spawnen. Ja, den var dum. Ja. Grunnen til den litt pinnestillheten er fordi jeg bryter mine sosiale normer. Jeg lager Minecraft selv, eller lager Let's Plays, selv om han jeg bor med er hjemme. Og ikke bare er han hjemme, jeg har også PC-en i stua. Så kommer han plutselig ut, og da blir det litt sånn pinlig. Jeg sitter her og han vet at jeg har holdt på med det lenge tid. Men han har liksom aldri. Se her, ja. Der har vi creepers og jern og masse kull og vann og jævla gravel og. Men faen, det her er jo gigantomanisk. Men jeg har jo fortsatt ikke det jævla huset mitt. Der er det jern. Det kan vi plukke med oss, da. Altså, det er jo ikke krise om jeg mistet det huset der, for det er jo ikke akkurat sånn at jeg brukte et år på å bygge det. Men ja, det var liksom min underground layer, da. Og jeg burde egentlig satt opp et utsiktstårn med en gang, og det er ikke noe kompass i det jævla spillet her. Åh, faen. Eller, jo, det er det jo, men se her, da, finner vi kul. I hopetall. Så da er det vel nok til å lage faklærer og hele pakka. Så da er det faktisk mulig at vi lager oss et lite sånn krypinn. Nedi her. Det trenger ikke være stort heller. Egentlig bare nok til at jeg får laget meg. Se, jeg må ha noe flere trær. Det må jeg da ha. Så jeg får lage med noen sticks. Sticks and decks. Så vi får lage litt mer snaste ting som. Ja, om. Vi trenger om. Trenger om, sa kjæringa, før jeg frøs ihjel. Og det er jo egentlig en jævla sørgelig historie når du ser på den fra den siden. For kjæringa, det var jo sånn, og så hadde vi begynt på noe vakkert her. Ja,
Inn der. Og vi fant jo mer jern. Dette er jo struck gold. Ja, god spawn. Nå kan vi kanskje sånn. To. Så har vi da et vakkert lite kryp inn. Ikke for den klaustrofobiske, det skal sies. Men for den mer hjemkjære og lune type. Drap. Sli. Litt av workbench. Trenger vi om. Så vi kan lage jernutstyr. Så bror da. Så vi smelter det jævla jævla da. Skal lage sverd da. Rustning. Og tydeligvis flere pickaxe. Vi lager noe. Ja, vi kan egentlig lage sticks av hele fita. For jævla må vi spare litt. Det skulle komme noe. Hvis vi skulle være så heldige og møte på noe diamant. Ja. Så da er det vel. Vi trenger mat. Vi har også møtt en regnbuge. Så må vi se om vi ikke finner noe. Og det er natt da. Da må vi ha et fattig tresverd før vi i hele tatt tør å bevege oss utenfor. Vi fakler i Hopedal. Så kan vi liksom sette ut en liten sti. Så vi finner veien hjem. Og der var det bare edderkopp og faenskap, vet du. Oh yeah. Hvor lang tid tar det før første creeper kommer? Faen, skjelett og helvete, faen. Det her er jo noe dør jeg jo. Og skal jeg dø, så skal jeg faen meg dø med tak og fitt alt det er farlig inn, altså. Da gikk det nøyaktig. Det er gamle huset mitt da. Skal vi se om vi klarer å berge utstyret på noen som helst måte. Nei faen. Jeg har jo ikke XP, det er egentlig bare å ta livet av seg sånn. Speedrunning trick. Selv om det er jævlig lite speedrunning sånn i Minecraft. Så jeg har sett det jo, skal være litt ærlig. Det var sånn, komme seg til Nether på så kort tid og sånn piss.
Så er store spørsmålet hvor datt jeg ned? Og tåler jeg? Og dette ned dit en gang til? Så er det liksom begurt. Og kultur til å leke. Det er bare der. Å, er det fløyt? Det er ikke fløyt, vet du. Så jeg ser en sånn til den crappy trehakka. Steinhakka, den glimrer med sitt fravær, som man sier. Ja, faen, den tilbake, vet du. Fikk jeg med meg... Hvor er torchen min da? Der er det mer. Da er det bare å prøve å komme seg trygt hjem igjen uten å dø. Så må man jo kunne si at dette var en stor suksess. Eller sukkes, som fatteren ville sagt. Skal vi se. Faen. Har ikke spade engang. Huh. Nå finner jeg veien hjem. Fy faen. Så det blir ikke mat, men det blir det minste. Å faen. Å faen, sa jeg. Det blir i hvert fall noe drap av edderkopper i og et par zombier. Oi, er det baby-zombie? Baby-zombie. Det var nesten litt søtt. Men da limer vi igjen. Tar XP-en derfra. Så spiser vi dette råttende kjøttet, selv om det strengt alltid kan befalles. Men det er nok til å få regen av litt liv i alle fall. Og da tror jeg nesten det er på tide å takke for i kveld. Vi kommer til level 2, level 3 i allerede første. Så dette lover bra. Så inntil videre. Tjala bing! Tusen takk for at de så på. Men nå er det dessverre slutt. Tusen takk for at de så på. Du jente og eller gutt, jeg hadde jo satt pris på om du liket video. Slang i en kommentar eller trykk av sub. Uansett hjertelig takk for at du så på. Det er dessverre slutt.